Programmet laget i samarbeid med Aneo, Trondheim Hockeyshop, Rypetoppen Adventure Park, Bartepizza. Velkommen til Trønder Hockey. Jeg står her nå sammen med Henrik Salin, hovedtrener i Nidaros. Velkommen til oss. Takk så mye. Henrik, kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg er 42 år gammel. Kommer fra Sverige da. Lindesberg. Hovedtrenere andre sesongen nå. Litt om sesongen så langt. Vi hadde jo en litt trasig start, men etter det så har det jo virkelig skjedd langt bedre ut. Ja, det börjar ju inte så bra. Första helgen i Bergen då. Det märktes ju att vi inte hade spelat så många träningsmatcher, så det var kändes lite onödigt, men jag tror det är många lag som kommer tappa poäng i Bergen faktiskt. Så men så har det blivit bättre och bättre tycker jag. Förra helgen så var det väl att spela med puck var mycket bättre. Presspelet var bättre, så att det är på rätt väg. Ja, och vi ser ju det som du är inne på att flera lag vill snubbla lite. Nu snubblar ju Komet mot Gjøvik för 2 dagar sedan, så här är det ju mycket som är öppet, men apropå Komet, nu kommer ju de här till dubbelkamp i helga. Ja. Det blir vi sträcker det så långt att säga att det kan vara en seriefinal eller det. Ja, det kan det mycket väl vara. Det är väl det ska ju vara de två bästa lagen som möts. Men nå ser jeg jo, Komet har jo fått en par skader. De virker veldig desperat på lykkes i år. De henter jo spillere over i lav sko her, selv om det er mulig god kvalitet på dem. Hva venter oss i helga? Hvilke motstander er Komet? Ja, det er jo et lag med mye kvalitet på spillerne. Men jeg tror det er, de spiller jo defensivere enn hva vi gjør. Så du mener at det kan være et lag som vil passe oss, og vi vil få litt mer rom offensiv da, til å kjøre våre spill? Ja, altså på hemmaplan her så passer jo alle lag oss. Ja, ja, ja. Det er jo klart det. Nei, altså lørdagen klokken 3 og søndagen klokken 4, da vil jeg bare ønske deg hjertelig lykke til. Takk. Da skal vi over på Grand Prix igjen. Nå skal vi sende de siste hitene før vi i neste TV-sending skal sende finale, der vi kårer en vinner, og muligens en som blir sist. Da vi klar for heat 2. Ja, Røstad, da din tur. Ja. Favoritt, ikke favoritt? Sett pengene på Lyngstad. Skjer mye på Formel 1 og har noen kjøptriks derfor, tror jeg. Ikke favoritt, det vanskelig å si. Jeg vet ikke helt det. Lykke til! Takk for det. Sigve Bråten, fartsvidunder, ja eller nei? Nei, best i fritt fall. Best i fritt fall. Mm. Hvem favoritt i gruppa i? Emil Lyngstad skjer mye i Formel 1, så jeg har forventninger til han. Lykke til! Takk. Da står vi med Emil Lyngstad. Allerede favoritt, hører jeg rykter om. Nei, hvem som sier det? Skjer mye i Formel 1? Ja, følger med på Formel 1, ja. Ja. Men jeg er litt tung i ræva, så jeg er ikke sikker på at det går så fort her, nei. Lykke til. Next contender. Who is your favorite? It's me. It's you? Yeah. Perfect, finally yeah. Someone to challenge themselves. Yeah. I wish you good luck. Good luck, guys. Step into the ring. Endelig en som tør å være litt kokke her da. Nå er det bare sånn at det er en favoritt i gruppa, men hvem er det som vinner? Ja, det er jo meg selvfølgelig det. Ja, helt annet å si. Se her ut av den da. Hæ? Si vel lykke til, ja. God kamp. Ja, Lyngstad. Da fikk de rett dem som skulle konkurrere mot deg. Ja, gjør det. Vinnertida di ble 16. Ja.
Det, jeg vet ikke om det er bra eller ikke, da. Å sammenligne, men det føltes bra. Det var artig. Klar for finalen i hvert fall. Jeg håper det. Jeg blir det. Ja, blir det. Ja, fint. Jeg er glad med. Lykke til. Takk. Ja, Sigve. Tom for bensin. Ja, urutinert, da. Dårlig trent? Ja, dårlig pitstopp. Sånn kan jeg nå gå, men du fikk noe til en par runder i hvert fall. Ja, jeg er fornøyd, det. 10 runder mindre enn andreplass for det. Jeg er fornøyd, det. Gratulerer med det i hvert fall. Takk. Første mann ut i heat 3. Hvem er favoritt i heatet ditt? Jeg må kjøre med Kenneth Madse. Litt, kan være litt smågalt, så jeg tror nok at han kommer til å kjøre på i svingene. Da får vi ikke se på det. Lykke til! Takk. Kenneth, hvem er favoritt i gruppa? Vanskelig å si, men meg eller David, tenker jeg. Ydmykt. Ja. Neste. Såpass må det være. Ja, David. Hvem er favoritt i det heatet her? Jeg må si en knapp favoritt i Jair også. Nydelig. Lykke til. Nå har guttene vært litt ydmyk. Ja. Da er spørsmålet til deg. Hvem er favoritten i gruppa? Da må jeg jo si meg da, så jeg hadde stille sånn. Ja, da er det en da. Helt nydelig. Lykke til. Ja, Kenneth. Da traff spådommen din. Det ble seier og finaleplass. Gratulerer. Ja, det var litt enklere enn jeg hadde trodd, faktisk. Det var ikke noe trøkk i gutta. Nei, få opp det mer trøkk i når sesongen begynner, jeg si. Ja, vi håper det. Lykke til i finalen. Jo, takk. Nå skal vi komme opp trøndertrippen. Øvelse 1. Pucken skal ligge på mållinja. Nå må gjøre treff nærmest mulig droppunktet. Treffer du det, 100 poeng. Går den inn i deres logoen, 30 poeng. Øvelse 2, crossbar challenge. Skudd fra blå, treff tvalligeren, 100 poeng, 3 forsøk. Vi er på siste og avgjørende øvelse. Blinken er som ganske enkelt, 25, 50 og 100 poeng med tennisball. Da er guttene klar for trøndertrippen. Johan! Det kan bli en, kjenner den det. Ja, god. 30. Og den er stygg. Og den er nasty! Den er nasty, den er nasty, den er nasty! Oh! Men jeg flytter denne nå, så den står i veien for deg til etterpå. Og den er fin! Ja, 90 poeng! Femti på første. Siste forsøket. 25. Ja, Johan. Du fikk jo en fantastisk start. Med 3 av 3 i sirkelen på 30 poengene her. Så fikk du 90 poeng, og det var fryktelig nære en hundrings der også, men... Det var lett, ja. Det må jeg si. Ja. Skulle ha hatt uflaks at isen var litt dårlig, så jeg fikk den ikke inn 2 her. Nei, ikke sant. Det var det som skulle mye bekka, ja. Fra blå så ble det ikke like lett. Nei, det ble helt hodemist. Den ja. Nei, den legger jeg meg flat for. Ja, det ble til null. Og så på den siste, da våkna du til litt igjen. Ja, da begynte jeg med å sitte inn. Ja. Satt inn sitt der, så da kom det seg. Ja, det ble en total på... Den var på... 70 pluss 95. 65. Det blir riktig. Så det er 165. Takk for innsatsen. Da har vi fått besøk av en som sier at det ikke alltid er ledig i krysset. Tobias Blom, kan ikke du fortelle litt om deg selv? Jo, jeg er Tobias Blom, ja. Keeper på Nidaros, nummer 1.
19 år, spilte i Trondheim nesten hele livet mitt, bortsett fra i fjor, hvor jeg dro ett år for å gå på NTG og spille på Fritz Asker, og så kom jeg tilbake nå da, for å spille sesongen her. Som du sier, du spiller jo for Nidaros, og du er jo det som vi kaller for en backup keeper i hockey. I helga kom debuten. Hvordan var det når du fikk din beskjed? Er det annen opplaging til matchen? Ja, så det blir jo litt annerledes. Nå fikk jeg jo din beskjed tidlig forrige uke, så jeg fikk jo forberedt meg litt. Ikke hvilken kamp jeg skulle stå, men at jeg skulle stå. Så da fikk jeg jo ladet opp litt, var litt spent, hadde litt nerver. Og så var jeg så uheldig at jeg mistet bestefaren min på fredagen. Rett før vi dro, så det var litt sånn, var litt usikker på hvordan jeg skulle håndtere det. Fikk beskjed om at jeg skulle stå søndagen. Fikk jeg liksom tenkt litt på det, gjort unna det, og så følte jeg at når jeg spilte, da, vi spilte litt for han også. Så det var litt, det var deilig da, for å komme i gang. Så var det jo grei match, og deilig med 3 poeng, så det var det viktigste. Og så følte jeg jo som sagt at jeg gjorde det litt for han også da, i helga. Så ja. det var fint det. Ja, og du er jo inne på deg selv, du sto jo en veldig bra match. Det ble 3 baklengs, men det ble jo veldig mange skudd i helga her også. Ja, det ble en del. Litt for mye egentlig, men altså, det kommer med tida, vil jeg tro. At det er litt som vi spiller, at det kan komme litt skudd. Så lenge de er ufarlige, så går det egentlig greit. Og det var en del ufarlige helga, og så er det noe vi jobber med, så det blir vel bedre og bedre. Men hvordan er liksom det livet som backup-keeper da? Du får jo beskjed til kampanjen du skal stå, men du må hele tiden være klar. Ja, så det er jo litt spesielt da. Man vet jo ikke hvordan man skal forberede seg til hver kamp, men altså, man prøver jo å komme litt inn i det, og så er det jo å følge med da. Gjør det bra på trening, holde seg i god form, og så er det jo liksom å alltid være klar da. Det er jo noe med det også, at det er liksom aldri å slappe av. Man må jo følge med på kampen, se hvordan de spiller, se hvordan ting er, og så... Ja, altså det er jo ting som kommer i årene da. Det er jo ikke første gang jeg sitter på benken, jeg har jo... Jeg har rotert mye med andre keepere, så man lærer seg det etter hvert. Det kommer jo. Men jeg er jo utespiller, uten at vi skal gå noe mye detalj på det. Men det er jo en liten slogan som går rundt om at det alltid er ledig i krysset. Ja. Stemmer det? Nei, ikke når jeg og Alex står. Nei, ikke det ledig i krysset aldri. Da må vi finne andre måter å score på meg og Alex. Hva tenker du om Komet, Helga? Nei, altså, de er jo bra da. Skal være bra, bør være bra, men det bør vi jo være. Så det er hjemmebane da, så vi bør jo ha poeng i helga, for at vi har satt høye forventninger til oss selv, til klubben. Så det bør jo bli poeng i helga, vi bør klare, altså vi må heve oss, vi må klare å vise at vi klarer å henge med i toppen, og da må vi slå komet, som du sier. Avslutningsvis, nå har jo vi startet med greie Trønderhockey. Hva tenker du det, kan vi med å bidra rundt gruppa og ut til folket? Ja, det er jo veldig gøy, som sagt, det er jo veldig bra. Vi håper jo at det kommer mye folk, at folk liksom ser, oi, det her er hockey, ikke sant? At det ikke bare sånn, alle går og snakker om tikk, men at nå er det jo Nidaros tikk i mange år siden, at vi må liksom prøve å komme oss videre. Jeg tror at det her Trønderhockeyen kan hjelpe til å få det fram ordentlig, så det er veldig, veldig bra. Ja. Nei, men da vil jeg ønske dere lykke til helga, og så får vi håpe at det kanskje blir noen minutter på deg også. Ikke i form av skade selvfølgelig, men vet vi jo aldri. Ja. Nei, ja, takk for det, takk for det. Da er det klart for konkurransetid. Ukas konkurranse. Hvor mange poeng tar Nidaros mot Komet i helga? Gå inn på sosiale medier og tipp det du tror der. Det var alt vi hadde for den gangen her. Før vi gir oss skal dere få en liten smakebit av det næringslivsforumet som Nidaros arrangert nede på Britannia. Takk for i dag. Vi ses neste gang. Vi er jo samlet her for å få flere samarbeidspartnere rundt klubben. Og jeg burde jo egentlig ikke være med og samarbeide med en klubb som jeg egentlig skal spille mot om et års tid. Men bare for å starte kronerullinger, så kan du sende meg en sponsoravtale på 50 000 kroner, og så kan du skrive at når dere rykker opp, så får du 50 000 her. Programmet er laget i samarbeid med Anneo, Trondheim Hockeyshop, Rypetoppen Adventure Park, Bartepizza.